Dette med at både økonomifaget og økonomiutdanning blir stadig mer internasjonalt, er jo en trend. Ja. Men en annen trend som preger tiden nå er jo digitalisering. Ja. Hvordan påvirker det BI i øyeblikket? Det påvirker ikke på alle måter. Hvis du kan dele deg inn i på en måte, området dere påvirker, så vil jeg si at dere påvirker selvfølgelig måten vi sørger for at læring skjer. Altså digital undervisning, video, webinarer, alle måter som gjør at vi formidler undervisning og sørger for at studenten lærer på nye måter. Vi har jo hatt 25, kanskje 30 år erfaring med å drive nettstudier. Mm. Nå kommer den erfaringen veldig godt til nytte når vi skal sørge for at alt det andre vi holder på med er egentlig en variant av nettstudier. Og så ser vi at studenter er jo ikke heltidsstudenter lenger. Så det å klare å legge til rette for at studenter i stort monn, og ikke bare hos BI, må ha en jobb ved siden av, eller ha en jobb ved siden av, og det er ofte nyttig i forhold til studiesituasjonen. At vi legger til rette for at det går an å kombinere jobb også i en slags heltidsstudentsituasjon. Og så påvirker digitaliseringen innholdet i studiene våre. Det er klart at markedsføringsfaget, ledelsesfaget, finansfaget, alle de andre fagene får en konsekvens av at digitalisering skjer. Mm. Sosiale kanaler i markedsføringsfaget og på alle andre måter også de andre fagene. Så at vi er nødt til å sørge for, og det gjør vi hele tiden, at fagene er jo ikke innholdet i et kurs er ikke det samme i år som det var for 3 eller 5 år siden, og det vil heller ikke være det samme om 5 år frem. Slik at vi hele tiden oppdaterer, og det må vi gjøre på en systematisk måte. Og så påvirker det selvfølgelig måten vi driver BI på. Vi er jo blitt en veldig mye mer digitalisert organisasjon i forhold til bruk av både ledelsesverktøy og andre verktøy. Digital eksamen er jo på en måte en del av læringen, men samtidig så er det på en måte som forandrer hele måten vi gjennomfører en viktig aktivitet på. Mm. Som handler egentlig om mer enn å sette strøm på papir, at vi tar det som før var papir og gjør det på en PC. Men det handler også om evalueringsformer og utvikling av det. Så digitalisering påvirker oss på alle måter, på måten vi formidler og læringen på, måten vi kommunisere med studenter, måten vi driver BI og innholdet i fagene våre, ikke minst.